I denne filmen skal jeg vise hvordan du oppretter en notatblokk i OneNote. Vanligvis så ville man gått på Fil, borte til venstre i OneNote, og valgt Ny. Og så ville man valgt om man skulle opprette en lokal OneNote-notatblokk på lokal datamaskin, eller en skyversjon. For å være helt sikker på at vi ikke gjør noe galt, så har jeg en annen tilnærming. Så jeg velger alltid å opprette notatblokkene mine i skya, altså på internettlagringsstedet mitt, OneDrive hos Microsoft. Da må jeg logge meg inn med min Microsoft-konto. Og da går jeg på adressen portaloffice.com. Jeg tror de aller fleste skoler i Norge gjør det. Kan hende at det er et unntak, men de aller fleste gjør det. Jeg går på portaloffice.com. Her må jeg logge meg inn med mitt brukernavn på institusjonen. Mitt brukernavn er Magnus N. Og for å fortelle Microsoft hvor jeg kommer fra, så legger jeg til alfakrøll og institusjonsnavnet, som i mitt tilfelle er hioff.no. Nå vil det gå litt tid, og så vil du enten bli videresendt til en ny side, eller så må du prøve det her nå på å logge inn. Men i det øyeblikket jeg trykket for å skrive inn passordet, så blir jeg omdirigert til min institusjon sin påloggingsside, eller feide-innloggingsside. Jeg skriver da inn brukernavnet mitt, og nå skal jeg ikke ha noe alfakrøll og institusjonsnavn etterpå, og så skriver jeg inn passordet mitt, og så trykker jeg logg på. Og det som skjer nå, det er at jeg kommer inn i portalen til Office 365. Her kan du bli lurt til å tro at du skal inn her på OneNote for å opprette notatblokka di, men det er ikke riktig. Vi går bort til det valget som heter OneDrive og klikker på den. Da kommer jeg inn i harddisken min i skya hos Microsoft, også da kalt OneDrive. Og det jeg skal gjøre nå, det er at jeg skal gå bort til venstre her og trykke på ny. Nå kunne jeg gått rett ned her på OneNote notatblokk og opprette en notatblokk med en gang. Men hvis det er første gangen du lager OneNote notatblokker, så anbefaler jeg absolutt først å gå opp her det står mappe. Og lage en mappe, trykke på mappe, og så skriver jeg OneNote, slik at jeg får samlet alle OneNote notatblokkene mine inn i en mappe. Og så trykker jeg på opprett. Og da har jeg opprettet mappen OneNote, og da går jeg ned og så klikker jeg meg inn i mappen OneNote, slik at jeg befinner meg inne i den. Og så trykker jeg på opp og ny ved plussen her, og trykker på pil nedover, og så oppretter jeg en OneNote klassenotatblokk. Det første jeg må gjøre nå, det er å gi denne notatblokka et navn. Og min anbefaling er å holde det navnet så kort som mulig, og så informativt som mulig. Personlig så deler jeg inn i vår og høst. De aller fleste av oss trenger kun en notatblokk per semester eller per halvår. Så for eksempel hvis det er på høsten så skriver jeg H, hvis det er på våren så skriver jeg V. Så jeg skriver H for høst, og årstallet, som i dette eksempelet, er 2020. Og så trykker jeg på opprett. Det som skjer nå, det er at OneNote notatblokka mi blir opprettet. Det som vi ser på skjermen nå, er OneNote i skyversjonen hos OneDrive hos Microsoft. For å få denne lokalt ned på harddisken og ned til skrivebordsversjonen av OneNote, så må vi trykke her på åpne på skrivebord. For personlig så liker jeg best å jobbe i skrivebordsversjonen. Alternativt er hvis jeg holder på med samskriving, da kan det hende at jeg liker meg bedre i skyversjonen. Men nesten alltid så velger jeg nå å åpne, velge en app, og så velger jeg OneNote 2016 som er den. Altså ikke OneNote som er appen, men OneNote 2016, og så sier jeg bruk alltid denne appen. Og så tar jeg OK. Og så må jeg si ja til det spørsmålet som kommer opp i forhold til en eventuelt sikkerhetsproblematikk. Da åpner OneNote seg, og nå ser du, nå laster den alt fra skya og ned. Og dette er en prosess du må huske på å gjøre hver gang du skal åpne
i en ny datamaskin når du skal ha inn dine notater. Og som du ser så har vi navnet H2020 som er navnet på notatblokka, og foreløpig så inneholder den her ingen faneark. Det siste jeg skal vise deg i denne filmen er hvordan finner jeg tilbake til OneNote-notatblokkene mine. For av og til så kan det jo bli en del av de, og da er spørsmålet hvordan åpner jeg og hvordan lukker jeg notatblokker. Jeg går tilbake i Office 365 i OneDrive og kommer meg tilbake til appene mine. Jeg kan også gjøre det på denne måten at jeg trykker på OneNote, for nå skal jeg gå til OneNote-appen på skivtjenesten OneDrive. Når jeg går inn i dette området så vil jeg få opp tre eller fire valg på min side over notatblokker. Og den første den heter nylig. Her får jeg se høst 2020, det den siste jeg har vært inne i. Jeg kan også trykke, og det alle notatblokkene jeg har vært inne i som jeg får opp i den rekka her. Så trykker jeg på mine notatblokker, da får jeg opp alle de notatblokkene som jeg har opprettet, og vær klar over at de siste du har opprettet kan komme gjerne litt nedover. Her ser vi 2020 opprettet. Så kan det hende at andre personer oppretter en notatblokk, og da kommer de under delt med meg, hvis de har delt en notatblokk for meg. Det jeg ofte får spørsmål om, det kan jeg dele en side eller en fane i OneNote med andre? Og svaret nei. Du må enten dele hele notatblokka eller ingenting. Du kan alltid eksportere ut, men hvis du skal dele og samarbeide, så bør du dele og samarbeide om hele notatblokka. Og for enkelte av dere så har dere et valg til høyre her som heter OneNote klassenotatblokker, hvis dere har opprettet noe sånt nå. Jeg anbefaler deg, hvis du skal åpne opp noen nye notatblokker, så går du inn i mine notatblokker, finner den notatblokka som du ønsker å bruke, blar deg fram til den, trykker på notatblokka, du får den opp i skyløsningen, og akkurat som jeg akkurat viste, så må du da gå til åpne på skrivebordet, dette valget her, for å gå ned, og så åpne OneNote 2016, og husk valget mitt, sier jeg her nå, på denne måten, og vi må igjen si ja til den sikkerhetsadvarselen som kommer, og så åpnes notatblokka og blir synlig og åpen her på skrivebordsversjonen av OneNote. Du kan når som helst bytte mellom aktive, åpne klassenotatblokker, og det skal jeg vise nå. Nå har jeg oppe vår 2017, og så skal jeg gå og på dette valget her borte, og så kan jeg gå og velge H2020. Jeg kan gå inn på disse valgene her, og velge på å høyreklikke på den notatblokka som jeg velger, og så kan jeg velge lukk denne notatblokken. Da slettes den ikke, men den legges passiv, og vi må gå inn i skyløsningen igjen, og laste ned derfra. Man kan også legge den i forhold til papirkurver. Min anbefaling ikke kast noe hvis du ikke 100% sikker på at du ikke skal bruke det. Da kan du heller bare lukke papirkurven. Disse tingene med å åpne og lukke også mulig fra skrivebordsversjonen, og da velger man den som heter åpne andre notatblokker, og så må man bla seg fram til å finne notatblokker. Men min anbefaling til deg gå alltid om OneDrive og gå inn her på Office 365, gå på OneNote, og ut fra dette valget her så velger du å åpne de notatblokkene du trenger på din datamaskin. Da håper jeg du har fått en innføring i hvordan du oppretter en OneNote notatblokk.